Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det er Odd, det er laget. Odd Fan TV, Zakaria, 0-2 mot Glimt. Hva er dommen? Altså, resultatet i seg selv, det var bedre enn jeg frykta. Men kampen, eller kampen er også grei. Det, Odd skaper sjanser. Midtskogen kommer til mye, men problemet er at vi ikke har noen som kan score på de sjansene som blir produsert. Så når det er 50 grader ute også, så skader det ikke å gjøre bytter for 80. minutt heller. Enig, men det er kanskje akkurat sånn som kampen var i dag, så er det nesten den største forskjellen på Glimt og Odd. Kanskje det er benken? Ja, altså Glimt har jo stjernespillere både på elveren og på benken. De har for eksempel, de sitter med Saltnes, Sørensen, ja, hvem andre var det der da? Sjøvold, alle de der på benken, mens Odd sitter der med Skjeldal, Kasper Andersen, Borkbang, Kittilsen. Det er jo forskjell på spilleren der. Noen er landslagsaktuelle, og andre er så vidt fylt 18. Du følger godt med. Du har evnen til å være både kritisk og positiv. Vet du, du har vært litt kritisk nå. Nå er det selvfølgelig sånn at Valheim og Jevtovic har forsvinnet. Noen nye spillere skal handles inn. 11.-12. plass kanskje etter runde her, når de andre lagene har spilt 14 kamper de også. Så hva forventer du å se av nye spillere inn her, og hva forventer du å se av det Odd-laget her i andre halvdel av sesongen for at du skal være fornøyd? Altså, først og fremst så forventer jeg et lag som vil. At de går ut på der og faktisk gir sitt beste. At det ikke ser ut som at de har tapt før de går ut på banen. Og så trengs det jo en spiss som skårer mål, om det er Midtskogen som ja, begynner å skåre. Om de henter Abel tilbake igjen, han begynner å skåre, eller om de signerer en ny igjen, det er egentlig samme. Bare så lenge en spiller skårer. Og så må de gjerne bruke litt av pengene fra Valheim på å få Leonardo Hus på en lengre kontrakt også, for han var veldig god i dag. Enig. Hva tenker du om den plasseringen Odd har nå da? Paco, vi har snakket om det i et år egentlig, halvannet år snart, at Paco kom med en formasjon, skulle ha masse spillere i boks, spille fargerik fotball i sort og hvitt og så videre. Og så har det blitt helt annerledes i år, og så liksom, får ikke helt tak i det, men hva føler du? Altså, jeg er jo enig. Det er liksom noen kamper så kan man tape 4-1 mot Sandefjord, og andre vinner man både mot Molde og Brann. Det er liksom, man vet ikke hva som skjer da, uansett hvem man spiller mot. Det er, altså kan man jo ikke, hvis man taper 5 kamper på rad da, og så vinner man mot Molde etterpå, da er det jo ikke mye som tyder på at man skal få sparken eller akkurat, men altså, nå sier jeg ikke at Paco bør sparkes, men ja, det er vel det. Du er ikke, dommen din er ikke helt klar og tydelig på Paco ennå? Nei, altså for tendensene til bra spill og morsomme kamper, de er det jo, det ser man jo da. Hadde Midtskogen vært litt bedre foran mål, så kunne vi jo vinne faktisk. Men når man har et lag som ikke klarer å score, ja, faktisk et ganske solid forsvar, men ja, solid forsvar og ikke fullt så solid angrep, da blir det jo ofte kjedelige kamper også. Har du noen nye gå-prosjekter? Jeg mener du har det, leste et eller annet? Ja, men det må vi se litt an. Fordi jeg skal kanskje operere kne, og da blir det litt vrient, da utsetter vi det eventuelt. Ja, og hvis ikke du skal operere kne, så skulle du gå til? Gardermoen. Til Gardermoen, ja. Det er et søkke. Det er et liten, litt lengre enn Drammen. Ja, og det var i forbindelse med hva? Ønske fra Abel Stensrud. Ja, ok. Ja, da får vi håpe du skal operere. Ja, det er, kan denne jeg må operere uansett om jeg går den turen. Ok, Zakaria, takk skal du ha. Takk selv.